Au, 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 au. Oh, hei på deg. Mitt navn Rondan. Hvem du? Velkommen til min skog. Jeg håper du liker å dra på eventyr, for det så mye spennende jeg har lyst til å vise deg her i skogen. Det aldri en kjedelig dag her i Rondane. Se her for eksempel. Denne bekken renner hele veien ned fra fjellet, og det hit alle dyrene i skogen kommer for å drikke vann. Men pass på så du ikke faller i bekken. Det kan være farlig. Ha alltid med en voksen om du går til en bekk. Dette den største steinen i skogen. Jeg elsker steiner. Store og små, runde og flate. Jeg lurer på hvordan den har endt opp her. Kanskje et enda større troll enn meg har kastet den hit helt fra toppen av fjellet. Her i skogen har jeg alt hva et lite troll som meg trenger. Her har vi mitt favoritttre i denne skogen. Det det største bjørketreet jeg har funnet. Kanskje det det største i verden? Jeg elsker å klatre i trær, men det viktig å være forsiktig så du ikke faller ned. Du så hva som hendte med meg tidligere. Det var vondt, det. Det så mye flott å se på i denne skogen, men det noe virkelig fantastisk jeg har lyst til å vise deg. Nå vi snart fremme. Bare litt til. Så, hva synes du om skogen min så langt? Flott, eller hva? Ja, sammen skal vi finne på så mye gøy, og jeg gleder meg til å få møte vennene mine her i skogen. Jeg faktisk venn med nesten alle her. Jeg kjenner en elg, en rev, en ugle, ja, til og med en stor bjørn. Nå vi her. Bare se. Velkommen til Rondane. Takk for et fantastisk eventyr. Vi ses igjen.